Hei folkens, og velkommen til min helt splitter nye FIFA 17-serie, Rashford's Reise. Det er min Road to Glory, i hvert fall min første Road to Glory-serie her på FIFA 17. Og ja, den her skiller seg litt ut ifra Road to Party som vi hadde på FIFA 16. For på FIFA 16, så rett og slett var det eneste, vi måtte spille alle kampene med Jamie Vardy. Og så måtte vi da rett og slett bygge lag rundt den utifra de coinsene som vi tjente opp med å spille kamper, rykke opp og så videre. Som dere ser på skjermen her, så har jeg en del coins, en del coins mer å starte med. Rett og slett for at denne serien vil ikke dreie seg om å på en måte bygge lag utifra opptjening fra kamper. På en måte så gjør det det også, men det er ikke hovedpoenget. Vi har litt mer friheter utifra hvordan spillere vi kan kjøpe. Jeg skal rett og slett forklare dere reglene nå med en gang, så at de er klinkende klar fra starten av. Som dere ser, så kommer vi til å starte med det laget her. Vi har da Marcus Rashford, som er da stjerna i laget. Og vi har da flust av non-rare bronsespillere rundt han. Som vi kommer til å få oppgraderinger av laget, er utifra hvordan Rashford selv presterer og laget rundt. Her er da de punktene som vi kan få oppgraderinger gjennom. Hvis Rashford skårer et mål, så vil da vi få en angriper-upgrade. Det er da kun hvis han skårer da, hvis han skårer så er det bare kun én upgrade. Hvis han skårer to mål så er det fortsatt bare én upgrade på angrepet vårt, altså vingene våre. Hvis Rashford har en assist, så vil vi da få en upgrade på midtbanen vårt. Holder vi nullen med forsvaret vårt, så vil vi da få en forsvarer-upgrade. Altså hele forsvarslinja vårt, inkludert keeperen. Som dere allerede skjønner nå, så vil det være mye enklere for oss å få upgrades på da angrepet og midtbanen vårt. Derfor var det nødvendig for meg å legge til en del frie upgrades som vi kan bruke på laget vårt hvordan som vi vil. Fordi hvis Rashford får et hat-trick, så vil vi da kunne bruke en fri upgrade på hele laget vårt. Gjerne da forsvaret, hvis vi har fått veldig mye mål eller rasist, så vil det da være nødvendig å bruke det på forsvaret vårt hvis vi ikke klarer å nulle den. Hvis Rashford blir banens beste i en kamp, så vil vi da få en upgrade som vi også kan bruke free på laget vårt. Det samme gjelder også Rage Quit. Da kan vi også få en fri upgrade som kan brukes i hvordan som helst posisjon. Så hvis vi gjør da med Rashford som en da pleier å gjøre i virkeligheten, er å score i debuten sin. Altså definisjonen på å score i debuten sin er hvis den scorer i sin første kamp i en ny divisjon. Altså hvis den scorer i sin første kamp i 10. divisjon, der vi starter nå, så vil vi da få en ekstra fri upgrade der. Og det gjelder også det samme hvis den scorer i sin første kamp i 9., 8., 7., ja, dere skjønner greia, i den første kampen i en ny divisjon. Så på den måten vil vi da få upgrades i laget vårt. Men vi har fortsatt en liten twist. Fordi vi kan ikke begynne å bruke sølvspillere, altså får vi flust av upgrades i løpet av da 10. og 9. divisjon. Og vi har da et fullt shiny bronselag, så kan vi ikke begynne å bruke sølvspillere før vi har rykket opp til 8. divisjon. Først da kan vi har vi lov til å bruke non-rare sølvspillere. Det samme gjelder også for 6. divisjon. Først da får vi lov til å bruke non-rare gullspillere. Og hvis det blir aktuelt, så kan vi da ikke bruke informs før i 3. divisjon. Først da kan vi upgrade fra rare gull til informs. Så det her er egentlig reglene ganske kort og konkret. Jeg håper at det var ganske kort og konkret. Vi vil ta det litt sånn underveis. Jeg må ta en oppsummering etter kampene, se hvem som har mål, assist, holdt nullen og så videre. Men jeg føler reglene er ganske konkret. Hvis dere har noe ekstra å legge til, så er det bare å komme med forslag. Men jeg tror det her kommer til å bli reglene for denne serien. For jeg føler ikke at vi kan ha så mange flere på en måte måter å upgrade på, for jeg vil at det skal ta litt tid å få denne her upgradesen, og jeg føler at de reglene her passer denne serien veldig godt.
Men ja, det her er da reglene for denne serien, og vi skal starte å spille med det laget her. Videre så vil vi jo da, hvis vi får nye upgrades, så kan jeg flytte spillerne jeg har i elveren her ned på benken. Og hvis jeg får eventuelt en skade, så kan jeg bruke en av de spillerne fra benken. Nå vil jo ingen av de spillerne her passe inn i laget mitt om jeg får noen skader nå. Så jeg håper at vi kan få upgrade så fort som mulig på en del av spillerne. Men ja, uansett, når det kommer til fitnesskort, kontraktkort, så føler jeg at jeg har muligheten til å kjøpe dem fritt selv. Og så, i hvert fall på Rashford, så skal jo han spille hver eneste kamp. Så der må jeg i hvert fall få lov til å kjøpe fitnesskort og det som er. Ellers så vil jeg prøve å holde denne serien så clean som mulig i forhold til å bruke... Altså, hovedsakelig så vil jeg bare bruke den coinsen jeg har på nye spillere. Men hvis det tar lang tid å upgrade laget, så vil jo mange av spillere spille veldig mange kamper, bli veldig mye sliten, og så videre. Jeg vil prøve å unngå å kjøpe inn fitnesskort, men... Ja, det kan gjøre at det blir nødvendig, men vi får bare vente og se, rett og slett. Så, når det er sagt, så tror jeg egentlig vi bare gønner på, og så kjører på med første kamp i denne serien. Altså, første episode her, nå så blir det kun én kamp, fordi at jeg vil prøve bare å få komme i gang med serien her, og så brukte jeg sannsynligvis litt tid på å forklare de reglene her. Men videre, episode 2, så kommer vi til å spille to kamper, så får vi se hva det blir etter hvert. Men hovedsakelig så vil jeg holde meg til to kamper, fordi at denne serien vil jeg at skal vare litt av stund, og derfor velger jeg muligens å kjøre for to kamper. Hvis dere vil ha tre, så er det egentlig rett og slett bare å smashe like-knappen, og vise at dere ser frem til denne serien her, så skal jeg vurdere tre kamper etter hvert. Men ja, vi er klar. Jeg har ikke spilt, altså, FIFA 17 har vært ut i... FIFA 17 har vært ut i... 11 dager nå, og jeg har kun spilt 10 kamper online på main-accounten min, så jeg er ikke veldig god på det spillet her foreløpig, men ja, altså, jeg har enda ikke tapt på i online-season på main-accounten min, så ja, jeg vet ikke, jeg håper at vi kan få en grei første kamp. Vi går i hvert fall inn i kampen, og så får vi se hvordan det går. Her er i hvert fall vår første motstander, og det er absolutt et lag som vi har muligheter til å slå. Altså, han har 63 kjemi, omtrent samme rating som jeg, tror jeg. Spiller jeg her. Ok. Skal vi spille til Rashford, som får til en avslutning? Nei, det blir blokka. Ok, hvor er forsvaret mitt her? Hvor er forsvaret mitt? Please, ikke slepp inn mål allerede. Ja, fantastisk start. Jeg hadde ikke noe å gjøre der engang, det var rett og slett forsvaret mitt som ikke hang med i det hele tatt. Ja, veldig bra jobba med spillet, jeg har allerede en spiller skadet når det er 20 minutter spilt. Fantastisk jobb med spillet, det må jeg bare si oss. Ja, jeg har ingen sentral midtbanespiller å sette inn, så vi bare setter inn på Roberts her. Nydelig. Come on, Flanagan! Kom han, sett den der nå da! Yes! Der sitter den! Vår første scoring, og vi kjører med dabben! Yes! Endelig så får vi snudd tilbake i kampen 1-1. Og da skal vi better ikke klare å slippe inn noen flere mål i kampen her, ass. Kom han, spille igjen med Rashford der nå! Sett fart, sett fart, sett fart! Vindvis tilbake, finesse! Åh, fin avslutning fra Rashford, men ingen scoring. Altså, hallo, hvor er forsvaret mitt? Hva i svarte? Oh my god, din sweaty motherfucker, ass. Kom an, slår vi gjennom Flanagan her nå? Hvorfor skyter du? Jeg gjorde ingenting! Så da går vi til pause med stillingen 1-1. En utrolig rar førsteomgang. Altså, jeg vet ikke om det er fordi at det er bronsespillere jeg spiller med, men passningene er i hytt og pine. Jeg er egentlig overrasket at jeg har passningspresisjon på 80%, men det er kanskje fordi jeg prøvde å ta det litt roligere på slutten. Men, ja, nei, vi går inn i andre gang. Vi må spille bedre. Jeg har veldig lyst til å vinne denne første kampen.
Nei, for fuck's sake da! Ja, nydelig, Rashford er skadet. Bra, bra spill, jeg, bra spill. Det er jo faen meg bare å gjøre en stygg takling, så får du ut stjernespilleren i laget til motstanderen. Det er jo helt latterlig. Ja, greit, da blir vi nødt til å spille uten Rashford i denne kampen her, og få inn da et skadekort til neste kamp. Fantastisk. Altså, se på den taklingen her. Han går jo inn for... Altså, jeg var på vei mot et kjempebra angrep, og så må jeg starte bakfra her igjen. Altså, hva... Ja, nydelig. Ja, der blæses kampen av, og det her var tidenes kjedeligste andre gang. Det eneste som skjedde, Rashford ble skadet. Og ja, rett og slett. Og hvis du ser også på det som skjedde i kampen her, det ble ingen mål på Rashford, obviously, og det ble heller ingen assist på Rashford. Han ble da heller ikke banens beste, det var ikke rage quit, og ja, jeg har sett gjennom, det er da absolutt ingen upgrades fra den første kampen her. Noe som er absolutt nydelig. Vi har også i tillegg Rashford skada, vi får se hvor mange kamper det blir. Jeg må uansett kjøpe inn en skadekort, siden han skal spille alle kamperne. Men vi står i hvert fall med ett poeng da, etter første kamp. Ikke den starten jeg hadde veldig lyst på, altså ett poeng er for så vidt greit, jeg hadde heller håpet på å få til noen upgrades. Det gjorde vi da ikke, og vi står da med det samme laget, pluss to skader. Så vi har da en skade på Brown og da Rashford. Skal vi se, Rashford er ute i. Bra, bra yay, tre kamper. Fantastisk, tre kamper også der. Rett og slett nydelig. Altså, det var to taklinger som motstanderen min gjorde, rett og slett for å stoppe angrepet mitt, og det, altså, det... Dette er en av de tingene som er rett og slett broken med FIFA 17. Så til neste episode så blir jeg da nødt til å kjøpe inn noen skadekort for å bli kvitt de her to skadene. Og forhåpentligvis kan vi få til noen upgrades i neste episode. Kanskje vi vinner noen kamper. Men dette var slutten på episoden her. Ikke den episoden starten på... Ikke den starten som jeg absolutt hadde håpet på, men jeg håper at dere ser uansett fram til de videre episoderne. Jeg skal få til en del flere upgrades, det skal bli en bedre episode etterhvert. Men uansett, det er for slutten på denne her. Sleng en like hvis du likte den, abonner hvis du er ny til kanalen min. Så snakkes igjen senere, ha en fin av videre, ha det bra.